Vi skal videre se på det her med hvordan kranene påvirker hverandre. Og dersom den totale belastningen i et løft er større enn kapasiteten til en av de involverte kranene, så må nødvendigvis den belastningen fordeles sånn at ingen av kranene blir overbelastet. Endringer i belastningen på den ene kranen vil nesten alltid føre til endringer i belastningen på den andre kranen, og det er risiko for at en av kranene blir utsatt for mer enn det den tåler. Økning i belastning på den ene kranen det kan føre til reduksjon i belastningen på den andre kranen, men det kan også føre til økning. Det kan være vanskelig å forutse hva som skjer der, og det avhenger blant annet av hva er det man løfter på, gir det etter, i hvilken retning peker kranene. Så vi skal se på et eksempel her. Vi ser den båten her, han har to kraner på henholdsvis 65 og 32 tonnmeters kapasitet. Vi har et løft med en belastning på den aktre kranen på 45 tonnmeter og 20 tonnmeter på den forrige kranen. Og så tar vi i hardere med den aktre kranen. Vi ser det fartøyets posisjon endrer seg, og vi ser også det at den forrige kranen får mer strekk. Løftet gir ikke etter, men båten dras ned, og vi ser her at vi kommer i en situasjon hvor du får overbelastning på den forrige kranen. Det er vanskelig å vite sikkert hvordan kranene vil påvirke hverandre i slike operasjoner, og de må derfor utføres med stor forsiktighet, unngå stor utskyt på kranen hvis det er mulig. Det er flere kranhavari som har skjedd i sånne her situasjoner, der den minste kranen ombord ble utsatt for større belastning enn den tålte. Og da kan dette skje, rett og slett en knekt kranbom. Det var ingen som ble skadet i den ulykka her, men det kunne fort ha gått mye verre. Vi skal illustrere litt det her, om man har et tandemløft på en rammefortøyning eller et eller annet objekt nede i havet. Belastning på 50 tonnmeter på den aktre kranen, 20 tonnmeter på den forre. Vi tar i hardere med den forre. Hvis ikke fortøyningen gir etter, så kan man risikere at du da får en økning i belastningen på den forre, slik at den blir for stor. Redusere til utgangspunktet. Det alternativet er at her ser vi at fortøyningen følger etter. Altså det gir etter, og da ser vi at belastningen øker på den aktre kranen og blir redusert på den forre. Det kan være vrient å vurdere hva som skjer. I tillegg så har vi det at hvis du har løftepunktene er nærmere hverandre, så er antagelig sjansen større for at økning i belastningen på den ene kranen vil føre til reduksjon i belastningen på den andre, men det er vanskelig å være sikker. Det man også må være obs på er det her med belastninger som ikke er i loddlinja eller vertikal. Og de aller fleste kraner de er designet for å håndtere krefter som er maks 5 grader fra vertikalen eller loddlinja. Under tandemløft så kan det være større risiko for at kranene blir påført krefter som har en stor horisontal komponent. Det vil si at det ikke er en vertikal belastning. Det der gjelder særlig dersom fartøyet ikke kan bevege seg fritt, for eksempel ved at det ligger fortøyd opp til en mær eller en kai eller en eller annen struktur. Illustrasjonen her skal vise løftet av en bunnring, der løftet på grunn av plassering av båt og løftepunkter ikke er helt vertikalt. Vi ser det er forsøkt illustrert med de her strekene her, som indikerer det at løftet ikke er helt vertikalt. Dersom en av kranene her øker belastningen, så kan det føre til at fartøyet dreier, det vil vri seg, noe som igjen kan føre til større belastning på den andre kranen, både vertikalt og horisontalt. Og vi skal se hva som skjer her dersom vi øker belastningen på den aktre kranen her. Da vil fartøyet vri seg, og du vil få risiko for større horisontale krefter, særlig på den forre kranen. Og horisontale eller større krefter med stor horisontal komponent, hvis vi ser kranen fra siden her, så vil det si at du får en belastning som går i den retningen der. Da får du vridning i bommen, og det er den ikke designet for å tåle, og med risiko for økt slitasje og havari.